Visste du at vi har 5 sjøtrafikksentraler i Norge som overvåker at de står skiftetrafikken? Det gjør de der trafikken er spesielt stor, og der det er høyere risiko for hending. Feie sjøtrafikksentral i Vestland fylke har nå sørget for trygg ferdsel i sitt virkeområde i 30 år. De dekker området fra Sognesjøen i nord til farvatnet ved Marstein i sør. Tilsammen 13 medarbeidere er tilknyttet driften her, hele døgnet, hele året. Et trafikkledere på vakt, med all oppmerksomhet rettet mot trafikken i ditt område. Trafikklederne har erfaring og kompetanse som navigatører, og kan fra sin posisjon avverge ulykker og bistå skipsførere med å ta gode og trygge valg. Hittil i år har Feie VTS overvåket nesten 65 000 seilaser, regulert nærmere 350 trafikksituasjoner og assistert i navigasjonen til 28 fartøy. Det er mange og store fartøy som beveger seg her. Råoljetankere, gasstankere, petroleumsrigger og havvindanlegg som stadig krysser hovedleia på sin vei til og fra havneterminalene. Mens det i hovedleia går cruiseskip med tusenvis av passasjerer, det går frakteskip, annen persontrafikk skal komme trygt fra A til B langs kysten. Trafikksentralene sitt arbeid trygger sjøreiser og forebygger uønska hendinger i ditt område. Ulykker som kan føre til personskade eller skade på miljøet. Nå feirer vi 30 års innsats for sikker seilas. Jeg er veldig stolt over jobben dere gjør for sjøsikkerheten. Takk for innsatsen, og gratulerer med dagen!